alkoholiker. Jeg presenterer meg alltid som Arne og alkoholiker, og det har en enkel grunn, at jeg skal aldri glemme hva jeg er for noe. Fordi at den dagen jeg glemmer at jeg er alkoholiker, så kommer jeg til å gå til første pub og prøve på nytt igjen. Så det er en sånn livsfilosofi jeg har, at jeg minner meg på det hele tiden. Jeg driver noe som heter Klinikk Nord i Tana. Det er en Minnesota-klinikk. De siste fire årene så har vi mer eller mindre logget ned i dag. Vi har ytt hjelp til mennesker som har bedt om det, og også en del store bedrifter da, som vil kjøpe seg en plass utenom helsekøen. Men før den tid så hadde vi en avtale med Helse Nord. Og så lenge rusomsorg ligger ute på anbud, så sier det seg selv at da kan man også tape en sånn konkurranse, for det er faktisk en konkurranse om å få pasienter. Jeg synes jo det er tragisk i det hele tatt at sånne tjenester ligger ute på anbud. Heldigvis er det over nå. Man skal gå over til å tegne løpende avtaler med klinikker som man etter hvert da kommer opp med, når de her avtalene de har tegnet nå går ut til neste år i april. Jeg har holdt på med det her siden 1992. Og det har blitt en sånn lidenskap for meg å spre det her budskapet her, fordi at jeg var nemlig en av de håpløse tilfellene som hadde drukket meg fra absolutt alt. Og våkne opp på en sånn Minnesota-klinikk en dag og gradvis få livet tilbake. Det er mange som har sagt, det er ikke enkelt, du må ha en sterk viljestyrke. Så jeg tenkte på det der med viljestyrke. Ja, viljestyrke det fungerer til en viss grad en liten stund. Men etter hvert så fungerer ikke viljestyrken heller, så går alltid tilbake til flaska igjen. Jeg har nemlig sluttet å drikke tusenvis av gang, sannsynligvis, opp gjennom årene. Men jeg hadde ikke evnen til å la være å begynne på igjen. Det måtte jeg lære gjennom et sånt Minnesota-program. Temaet som jeg skulle snakke om, det var følelser, fordi at det rusen har gjort med meg underveis, det var å ødelegge mitt følelsesliv totalt. Fullstendig ødelagt følelsesliv. Så jeg snakker ikke om tall og sånne ting. Det jeg også snakker om her i dag, det er det jeg liker og det jeg ynder å snakke om når jeg er rundt på skoler. På ungdomsskoler, på videregående skoler og på høyskoler. Når jeg vinkler det dit hen at rusen faktisk ødelegger vårt følelsesliv på sikt, så er det mye større gjennomslagskraft blant mennesker der ute som eksperimenterer med rusen, og de som nå lever med den. Vi sier at det tar ca. 10 år å utvikle alkoholisme. Det går hurtigere med diverse narkotiske stoffer, det vet vi også. Det samme stoffet som får meg til å føle tilhørighet, som får meg til å føle samhold, kameratskap, som får meg til å føle at jeg håndterer mitt eget liv. Det er det samme stoffet som et visst antall år senere isolerer meg fra alt og alle, og levner meg alene igjen hjemme. Jeg skal prøve å skissere det her litt. Når jeg kom til behandling, 1992, jeg var 35 år gammel, hadde hatt et liv. Og jeg synes selv jeg hadde hatt både en fin barndom og fin ungdomstid, fikk med meg skolegang og sånne ting, utdannet meg. Så jeg kunne liksom ikke fatte egentlig at jeg var blitt alkoholiker. For det var jo opplest og vedtatt den gangen at en alkoholiker, han kommer fra dårlige kår. Han har hatt en jævlig tragisk barndom. Da blir man alkoholiker. Det var liksom det gjengse den gangen. Men jeg hadde jo ikke hatt det. Vel har jeg hatt masse sånne opplevelser underveis i min barne og ungdom gjennom andre familiemedlemmer som var full i perioder. Og det skjedde både vold og det ene og andre. Men likevel så synes jeg det at i den tida jeg levde opp i, vokste opp i, så hadde jeg en helt ok barndom. Jeg manglet aldri noe. Manglet aldri noe som helst. Så jeg hevder jo det at det er kun to faktorer som skal til for å utvikle alkoholisme. Det er anlegg for å utvikle det, og mengder av noe å ruse seg på for å bli alkoholiker. Når jeg havna på den klinikken som jeg kom til syvende og sist,
Så vad är för det första rädd? Och det kunde jag inte visa till någon. Fick att jag skjulte min rädsla och min frykt med att vara nonchalant och hard och tuff. Jag trodde det att den tuffheten och den hardheten, det var det som var min styrka. Men det visste sig att i alltid det var ju det som var min svaghet. När jag var i stand till att visa ett snäva mjukhet, det är faktiskt det som är min styrka. Jag var lite alena. Hade en vän igen som bakom på samma nivå som jag. Vi drack i lag. Och så satt vi där och det var blivit för jävligt. Så säger han, Arne säger han, kompis min. Det är ett hårt liv det här. Ja, men guttan liker det, svarade jag. Ingen av oss ville inrymme att vi hade ett problem och att vi slet och att vi hade det rätt och slett förfärdigt. Vi var helt alena i denna världen. Sånt kändes det ut, men det kunde ju inte visa till någon. Jag följde hopplöshet. Jag följde makteslöshet. Fordi jag hade prövd och prövd och prövd och prövd att sluta. Men klart inte det. Jag hade ju också fått familj underveis. Och hade två små barn. Som det blev sagt gång på gång att hvis inte du klarar att hålla ädru den helga där så får vi inte ha unga. Så det gjorde också det att jag hade en kolossal dålig samvittighet. Och jag syns synd i mig själv, själv med livna. Och i perioden, jag drack ju för att jag skulle få det bättre. För att slippa att känna på det här, bedöva det lite grann. Men det funkar bara en liten stund, så dukar sorgen upp. Överallt jag hade mistat. Arbete, familje, föräldrar som inte tog någon särlig kontakt. Bror min som avviste mig helt. Mistat mer och mer och mer underveis. Och det är känt. Fenomen inför alkoholismen. Vi miste det allra mesta. Och till slut så miste vi livet. Jag bara nag till arbetsgivaren min som sa mig upp. Hur kunde han finna på att se mig upp? Jag som var så dyktig. Jag var ju känt för att jag är dyktig. Men till syvende och sist så hade han inte något val. Han måtte se mig upp. Och till syvende och sist så måtte kona mig säga, du får inte komma igen. Och det hade heller inte något val. Jag bara nag till dem. För jag förstod inte varför. De måtte ju inse att jag trängde hjälp. Och var är de nu? De vill ju inte hjälpa. De bara avvisar. Jag förstod inte att det jag gjorde egentligen det var att isolera mig från dem. Det var inte dem som isolerade mig. Jag var bitter. Och jag utvecklade hat. Jag förstod inte den gången att det här är ett självhat. Jag hatar egentligen det jag själv. Tack så. Hatar det jag hållit på med. Men det är för ont att känna på. Så att jag hängde mitt hat på andra. Och då var det gunstigt att sitta och dricka. Och så bort i vinduet och kika på de här ingångarna som var kommen. Här är säkerhetsfolten för allt. Min egen eländighet la på andra. Min egen skit hängde på andra sina knaggar. Det är klart, jag var ju inom det här med glädje också. Men inte den glädjen som normala folk förbinder med glädje. Jag var glad när kompisen min kom med två flaskor brännvin och en kasse öl. Det var jag glad. Livna till. Trodde vi var fri. Så det var den typen glädje jag kunde känna på. Jag var glad när jag fick lite grann igen på skatten. Och då feirade jag det. Men verkligheten är ju att jag feirade absolut lika mycket när jag fick baksmäll på skatten. Jag blev ett sånt människa som började att drömma. Drömmar som inte hade något med verkligheten att göra. Jag kunde isolera mig när jag inte drack. Ligga bara på sängen eller på sofan med ögonen igen och höra musik. Led Zeppelin var väldigt populärt. Pink Floyd var också väldigt populärt. Och drömma och drömma. Och drömma om att hvis jag bara vann till lotto så skulle allt bli bra. För jag var inte, innerst inne var jag inte klar över det att jag hade ett alkoholproblem. Jag hade egentligen ett pengeproblem. För det började kosta det här.
underveis. Jeg ble jo ruin etter hvert. Og det rare er at det er mange som har spurt meg i ettertid om jeg, er troende. Jeg er kanskje en av de som tror aller mest, tenker jeg. Fordi at jeg husker det at jeg ba til Gud om å vinne i lotto. Jeg hadde ikke levert kupong engang. Så i den tiden der så var jeg faktisk en sånn drømmeverden som jeg trodde på under også. Kjente på mye savn. Det jeg ønsket aller mest, nemlig å leve et normalt liv. Men jeg ante ikke hvordan jeg skulle gjøre det. Hadde ikke peiling på hvordan jeg skulle gjøre det. Så kom det en kar og hentet meg. En som visste hva Minnesota-behandling var for noe. Han hadde vært der i forbindelse med sin onkel. Så han hadde vært på en sånn familieuke. Og han var faktisk svigerbror min, men jeg visste ikke det. At han hadde en onkel som hadde vært i behandling. Det her var jo sørpå når det var sånn veldig anonymt og man kunne, det var egentlig Minnesota-modell, det var for rikfolk. Det var noen vangsetter åpna, de som kunne betale. Det har vært folk som har kommet dit neddrukken og så slengt en sammenrullet munk på bordet og sier hjelp meg. Det har vært folk som ikke har hatt kontanter, så kan du ta en supply-båt? Så det var liksom det var kjent for den gangen. Det var ikke noe som det offentlige gikk inn for i det hele tatt. Vi hadde det tradisjonelle i Norge. De fylkeskommunale klinikkene rundt omkring. Hvor man egentlig ikke jobbet så veldig mye med rus. Men tingene forandret seg hele veien. Så han kom hjem til meg en tirsdagskveld, så sier han sitt du her og drikk? Ja, hva skal jeg gjøre til? Nei, nå har jeg ordnet plass til deg, må du komme igjen, så skal vi reise. Hvor vi skal, sier han? Jo, vi skal på en Minnesota-klinikk. Nei, dere må jo være stormann, sier han. Skal dere sende meg til Amerika? Jeg var overbevist om at det var bare i Amerika de hadde sånt. Hadde ikke peiling om at det fantes i Norge. Men jeg havnet nå på en sånn klinikk. Og mitt problem, for at jeg helt da skulle ha anledning til å komme dit, det var jo at jeg var alkoholiker. Så den stengte den igjen. Den ventilen der, sa han. Du kom hit for at du ikke skal drikke. Du skal lære deg å la være å drikke. Så den var grei. Men så var jeg jo kjempedårlig, så borte, har dere ikke noen piller? Den fikk jeg heller ikke. Og hvordan skal det her gå, tenkte jeg. Jeg hadde jo brukbar erfaring med piller. At det kan hjelpe på. Både til å ruse seg, og det til å komme seg over en rus. Så sonderte han ut terrenget litt i den, og lurte på om ikke det var noen av de ungdommene som var der som sprang i skogen og røyket hasj. Så narkotiske stoffer. Nei, det var forbudt. Totalt forbudt. Ja vel. Hva vi skal gjøre nå? Har dere noe å drive med her? Kan vi hugge ved og kan vi jobbe med et eller annet? Arbeid. Det hadde jeg jo erfaring fra før at når det ble for jævlig så var det bare å jobbe. I perioder hvor jeg måtte være edru. For å slippe å kjenne det her. Så jobba til jeg stupte nærmest. Men det var ikke lov å jobbe heller. Fantes ingenting sånn fysisk arbeid. Har dere treningsrom? Blåste meg opp litt. Er det noe atletklubb i nærheten? Nei, det var det heller ikke.